for å overføre programmer fra datamaskinen til mikrobitkortet, så må du ha en mikro-USB til USB-ledning. Det finnes noen lange og noen korte av de her. Men det er viktig at det er en dataledning, ikke bare en ladeledning. Så den blir ofte kalt for OTG-ledninger, on-the-go-ledninger. Og den kan du plugge inn i mikrobitkortet, sånn som det her. Da vil datamaskinen kjenne igjen kortet som en USB-stasjon. Nå ser jeg at den vil begynne å gå igjennom denne prosedyren sin på nytt igjen. Den trenger du egentlig ikke å gå igjennom flere ganger. Så vi nøyer oss med å vise bare hvordan du kobler til. Du hørte kanskje den lyden som viser at USB-stasjonen er koblet til på datamaskinen.